Hei, jeg heter Asbjørn Stavem. Jeg er 71 år gammel, bor på Austaskog, og der bor jeg sammen med Grete, som jeg er gift med. Grete er fra Drammen, så vi flyttet til Drammen for vel 20 år tilbake. Jeg har engasjert meg i ulike saker og ting etter jeg ble pensjonist, og jeg må jo først få lov å si at vi har opplevd vårt engasjement og vennene våre i Fjellkirke som veldig berikende. Når vi bor i Spania, vi har leilighet i Spania, så samler vi våre venner i Fjellkirke, så der håper vi kan ha et godt vennskap og forhold til også i fremtiden. Jeg har jobbet med ulike ting i livet. Jeg har utdanning både som ingeniør, jeg har hatt en økonomiutdanning og en lederutdanning. Og det har medført at jeg får prøvene både i oljebransjen, altså i leverandørindustrien. Jeg har jobbet som næringssjef i Sortland kommune, min hjemstedskommune. Og jeg jobbet som direktør for en virksomhet i Narvik før at jeg begynte i KS, det vil si en konsulentvirksomhet som eid av KS. Der jobbet jeg mye med kommunesammenslåing, blant annet å skrive en heller hadde ansvaret for et større prosjekt i KS, som gikk på erfaringen med kommunesammenslåing, og også det å gi gode råd til de som planlegger å slå seg sammen. Det var et veldig spennende FoU-prosjekt, hvor jeg fikk brukt mye av, ikke minst min erfaring som leder, og den bakgrunnen jeg har som leder, til å spille inn i den prosessen der. Samlet på mange måter jobben, selv om jeg trives som pensjonist, så er det alltid noe man må finne på. Og da er Fjellkirke et av de tingene som jeg engasjerer meg med, i tillegg til også samiske spørsmål som jeg er.